Mens Høyre her hjemme hadde rekordmåling igjen, så var du på en valgvake hos de konservative, Jan Tore Sanner, du er parlamentarisk nestleder i Høyre. Og der var vel heller ikke stemninga sånn helt i taket, vil jeg tro. Ja, stemningen den bølget frem og tilbake, litt avhengig av valgresultater i ulike kretser, men også hvordan stemningen var mellom rød og blå blokk. Men jeg tror nok det var bedre stemning hos Lars Løkke Rasmussen i Moderaterna og hos Sosialdemokraterna enn det det var konservativ i går. Men hvordan er det med den borgerlige siden nå? Høyre har jo de konservative som søsterparti, og så liker dere Venstre også, vet jeg. Men hvem ville du egentlig ha stemt på av alle disse partiene på borgerlig side nå? Det er vanskelig å si. Dansk politikk skiller seg jo veldig fra norsk politikk ved at du har en sånn veldig stor partiflora, og ikke minst på borgerlig side har du jo fått mange nye partier som har gjort det veldig bra. Løkke Rasmussen som brøt ut fra Venstre, Inger Støberg, men også Liberale Allianse har gjort det veldig bra. Så det er krevende å orientere seg i den borgerlige flora. Men konservativ er vårt søsterparti, samtidig som vi har også godt samarbeid med mange politikere fra Venstre. Hvor mange av kollegaene som du snakket om i går hadde fryktelig lyst til å gå nå i regjeringssamarbeid med Mette Fredriksen? De er avventende i den situasjonen som er nå. Da jeg forlot valgvaken, så var jo Løkke Rasmussen den sentrale personen, fordi at det var så jevnt mellom rød og blå blokk. Så tror nok jeg at budskapet fra både Mette Fredriksen og Lars Løkke Rasmussen om samhold og samarbeid, det har vunnet frem i dette valget. Vi står i en krisetid i Europa, og med en så usikker tid, så tror jeg nok at det budskapet som både den tidligere Venstre-statsministeren og Mette Fredriksen har hatt, det har vunnet gjenklang hos danske velgere. Er det noe du skal ta med deg hjem til Norge, dette budskapet om samarbeid og samhold, og kanskje også et regjeringssamarbeid på lang sikt med det store partiet på den røde sida? Jeg tror nok ikke regjeringssamarbeid er aktuelt i Norge. Vi har gode tradisjoner for et borgerlig alternativ med tyngdepunkt i Høyre og et sosialdemokratisk med tyngdepunkt i Arbeiderpartiet. Men under covid-krisen så samarbeidet jo vår regjering veldig bredt i Stortinget. Og det tror jeg velgerne også satte pris på, at man står sammen i en krisetid. Der har nok Arbeiderpartiet noe å lære av sine danske sosialdemokrater ved å søke noe bredere samarbeid i Stortinget enn det vi har sett fra Støre-regjeringen så langt. Der har dere noe å lære, Kjersti Stenseng. Det er noe du tar med deg fra København i dag, at mer samarbeid i krig og krisetider, det er tingen? Jeg tror politikere skal være åpne for samarbeid og breie forlik, spesielt i krisetider. Og Arbeiderpartiet i regjering er åpne for samarbeid, men det er jo, når jeg sier at det er ganske så uaktuelt å gjøre i Norge det Mette Fredriksen har gjort i Danmark, så er jo det fordi avstand mellom Høyre og Arbeiderpartiet i Norge er for stor i velferdspolitikken, i arbeidslivspolitikken, i skattepolitikken. Så det er Norge er annerledes enn Danmark, men jeg mener absolutt at politikere skal være åpne for samarbeid og på tvers over med alle partier, og det er jo Arbeiderpartiet. Og så er det jo med Arbeiderpartiet i regjering, som det var med Høyre i regjering, at oss har vår budsjettpartner i Stortinget. Det er SV, og det er helt naturlig for oss å søke å få til samarbeid og enighet med vår budsjettpartner. Men det betyr ikke at det ikke i store saker kan være samarbeid på tvers over blokka nå i Norge. Men det Jan Tore Sanner savner, ja, kanskje du kan si det selv, Sanner. Hvilke saker du savner det samarbeidet på da? Høyre har jo tatt flere initiativ det siste året nettopp for å få til et bredere samarbeid i den krisetiden vi nå står i, og der har vi ikke møtt særlig interesse
fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Men det er deres valg. De søker primært samarbeid med SV. Jeg tror nok at Støre-regjeringen også hadde vunnet på å søke noe bredere samarbeid i den krisetiden vi nå står. Der er det viktig både for innbyggerne, men også for næringslivet, at man ser at politikerne samarbeider over blokkgrensene. Og det mener jeg vi kan gjøre på en utmerket måte, slik vi gjorde under covid-krisen, uten at man trenger å snakke om regjeringssamarbeid. Stenseng. Ja, et veldig aktuelt eksempel er jo strømstøtta for næringslivet. Der var jo også opptatt å få til en pakke som hadde en bred forankring med partene, ikke minst. Både LO og NHO sto bak den, og så landet jo ganske så litt der også, Jan Tore Sanner. Men som jeg sa i sted, også er opptatt å få til enighet med vår budsjettpartner SV, og så jo flere som slutter seg til det, så er det jo bedre. Men Arbeiderpartiet er alltid åpne for å få til samarbeid. Det kommer til å komme mange viktige saker til Stortinget i året som kommer nå, med fortsatt utsikter for behov for politikk i krisetider, og da skal Arbeiderpartiet være opptatt av å finne brede løsninger. La oss se litt på de politiske sakene som har vært oppe i valgkampen. Det har jo vært mye snakk om helse, blant annet at helsevesenet har vært nærmest i en kollaps. Lars Nehru Sand, hva er det det går i, og hva er det nå Mette Fredriksen og faktisk Lars Løkke Rasmussen kan komme til å bli enige i? Ja, det har jo ikke velgerne fått noe godt svar på før valgnatten, men begge to har ymtet frem på at de kan være positivt innstilt til store reformer av både organiseringen av helsevesenet, tanken på hvordan man skal få flere til å arbeide der, og eventuelt også større politisk inngrepen i selve lønnsdannelsen i den sektoren. Det må utdannes flere, det er i det hele tatt ganske omgripende reformer som må til for å bedre situasjonen i helsevesenet i Danmark. De mangler enda flere folk enn man gjør her i Norge. Ja, det er den store forskjellen, og Fredriksen sier at hun vil ha en akuttplan på kort sikt for helsesektoren, i tillegg til det mer langsiktige reformer som det vil ta tid for at virker. Det var også sånn en periode i valgkampen at selv om innvandring har vært lite diskutert, så har det blitt trukket fram at syriske kvinner som faktisk er ferdig utdannet sykepleiere sto i fare for å bli kastet ut tilbake til Syrien. Ja, og det viser at danske politikere skjønner at man må gjøre noe for å få en rekruttering til den type stillinger, ved at innvandringspolitikken ikke kan være for stram når man trenger flere som skal ta jobber som det er vanskelig å rekruttere til i Danmark. Og en av de store debattene som faktisk gjenstår på innvandringsfeltet, det er spørsmålet om asylmottak i Rwanda, som Mette Fredriksen har tatt til orde for, og som hun har fått stor motstand mot, ikke minst på den røde blokken og fra Enhetslisten. Vi kan høre et lite utdrag fra TV2-debatt tidligere i uka. Jeg synes det er inhumant, jeg synes det er umenneskeligt, og jeg må godt nok sige, jeg synes den socialdemokratiske udlændingepolitik er trukket voldsomt til højre. Så Mette Frederiksen, når du hører her blandt dine støtter i Rød Blok, at der ikke rigtig er nogen opbakning, for at sige det sådan diplomatisk, hvorfor så ikke bare erkende, at det der projekt i Rwanda, det bliver ikke til noget? Det er fordi Socialdemokratiet er en del af et udlændingepolitisk flertal med de partier, der står bag, ikke alle, men en del af de partier, der står her. Fordi vi bliver nødt til i Danmark at have styr på, hvor mange mennesker, der kommer hertil. Vi bliver nødt til at bekæmpe den kriminalitet og den sociale kontrol af piger og kvinder, der er kommet hertil på grund af dårlig integration. Lars Løkke Rasmussen. Helt ærligt, hvis det kommer til at ske, jeg tror ikke, det kommer til at ske, så får vi et internationalt syn på Danmark, hvor smykkeloven, det er vand ved siden af. Ja, et dansk asylmottak i Rwanda. Lars Løkke Rasmussen trodde altså ikke det kom til å skje fordi den politiske belastningen ble for stor. Men Kjersti Stenseng, det er vel et faktum at når Mette Fredriksen er valgvinner nå, så er det blant annet fordi hun har dratt sosialdemokratiet langt til høyre i innvandringspolitikken. Er det noe dere vil kopiere? Nei, vet du, det er stor forskjell på både asyldebatten og en del til politikken i Danmark og Norge, og de forslagene rundt, altså det med asylbehandling i et mottakssenter utenfor Europas grenser og samarbeid med Rwanda om å flytte asylbehandlingen dit, det er ikke aktuell politikk for oss i Norge. Det er jo dele bekymringen for, det er jo det hun er opptatt av med rekruttering til helsevesenet, og
Det har Mette sagt veldig tydelig, og at den pakka hun lanserte for å prioritere ansatte i helsevesenet handlet jo om en pakke for rekruttering, for kompetanseheving, og nå har jo Dansk LO hatt kongress her i disse dagene her, og der har jo også Mette Fredriksen poengtert poenget sitt med det at partene skal være med og jobbe for en rekrutteringspakke, men akkurat i asylpolitikken så står oss nok langt fra innan akkurat på det spørsmålet. Jan Tore Sanner, til slutt. Jeg antar at du ikke er misunnet danskene mange småpartier og en sperregrense på 2%. Hva skal du ta med deg hjem til Norge? Veldig kort. Man blir alltid inspirert av valgkamp, den store gode samtalen mellom politikere og velgere. Så ser jeg at danskene særlig diskuterer behov for reformer på arbeidsmarkedsområdet for å sikre bedre og mer kompetanse, og der trenger vi et godt samarbeid mellom Danmark og Norge også i tiden fremover. Noe tar man altså med seg hjem fra Danmark og til norsk politikk. Tusen takk for at dere var med i Politisk kvarter. Mitt navn, Lilla Sølhusvik.